Jeg går på master i songwriting på UiA. Jeg startet med det i fjor høst. Vi har hatt ulike forelesere, både fra UiA og utenfor, som Kari Iveland, Torun Eriksen og Frida Omnevik. Da at vi har vært elitegrupper, har gjort at vi har fått veldig tett oppfølging av alle de lærerne vi har hatt inne. Produsent Christer Sederberg har hatt ansvaret for dette semesteret, og har fått inn veldig mange kule folk som har sett på og hørt på musikken vår og kommentert hva de mener funker og hva de mener kanskje ikke funker. Masterretning i songwriting kan jeg anbefale veldig. Det har gitt meg mye ny kunnskap om hvordan en skriver låter, hvordan en jobber med seg selv, med sin egen kunstnerisk identitet. Down, down, down.